det siste så har verden fått se at Justin Bieber har utviklet seg fra å være barnestjerne til å bli en bad boy. Og vi skal se et lite klipp fra et avhør. I don't have to listen to anything you have to say. I don't know if I've been to Australia. I've been to Australia? Don't ask me about her again. Mange bekymrer seg nå for at dette også påvirker unge jenter til å oppføre seg bøllete. For å svare på det, så har vi med oss to i Rogalands Bieber-fanklubb, Charlotte Fjørtoft og Beate Andrea Nes. Og Charlotte, tror du norske jenter tar etter Justins oppførsel? Jeg vet ikke. Nei, men når jeg spurte deg litt tidligere i dag, så hadde du litt å si om det. Jeg trenger ikke høre på noe du har å si. Nei vel, men det har jo vært veldig mye snakk om nå at han fyllekjører, Han bruker marihuana, han doper seg, og får dere lyst til å gjøre det samme? Det får du ta med min advokat. Ja. Men det kan vel ikke være så vanskelig å svare på, da? Beate Andrea! Ja, hva tror du om det, Beate Andrea? Vi kjenner oss ikke igjen i det. Jeg vil ha lunsj! Det går dessverre ikke, men du kan ta noe å drikke så lenge. Oh, er det gin tonic? Nei, det er bare vann, det der. Ja, men nå må vi være litt seriøse. Nå må jeg spørre dere. Hvorfor tror dere Justin Bieber plutselig har forandret seg så mye? Charlotte, har du noe med bruddet med Selena Gomez å gjøre? Snakk om Selena Gomez igjen. Nei, men det var jo bare spørsmål. Ikke snakk om henne igjen. Ja, men jeg hadde bare... Ikke snakk. Ikke snakk om Selena Gomez igjen. Ja, ikke. Nei vel. Men Charlotte, du har jo vært med i dette programmet tidligere, og da har du jo kommentert Justins oppførsel. Gjett hva? Jeg husker ikke. Altså, husker du ikke at du har vært med her i underholdningsavdelingen? Nei, jeg husker ikke om jeg har vært med i dette programmet før. Har jeg vært med i dette programmet før, Beate Andrea? Vi kjenner oss ikke igjen i det. Jeg føler at vi har vært på det samme spørsmålet i to timer nå. Så jeg kjenner at jeg vil kjøre bilen hjem, og så vil jeg kaste stein på huset til naboen. Ja, men... Fuck NRK! Kom, Beate Andrea! Ja. Tusen takk for at jeg fikk komme. Ja. Ja. Nå fikk vi dessverre ikke et klart svar på om unge jenter lar seg påvirke av Justin Bieber eller ikke. Takk for det!